It's when you criticize some people that they come out with their best. You are willing a writer to die if you don't talk about her writing. This is what Amata Aidu, Bucheme Chetan Maise, this is what we keep hampering on, that Nigerian male writers are not helping us at all. Flora Nwapas jevnaldrende I barndomsbyen Oguta. Det kvinner fra forskjellige sosiale lag, sydamer, bondekoner, lærere, handelskvinner, husmødre. Ennå mer enn I Vesten lever menn og kvinner I Nigeria I hver sin kultur. Dette fører blant annet til et sterkt fellesskap mellom jevnaldrende av sitt eget kjønn. Solidariteten mellom dem man har vokst opp sammen med dyrkes mer eller mindre systematisk og en del av det sosiale systemet I Nigeria. Dette fører til at klasseskillene flytende og at fattig og rik kan omgås med større selvfølgelighet enn I mange land I Vesten. En annen følge av systemet at de velstående forpliktet til å gi av sin overflod når andre I gruppa trenger hjelp. De blir med andre ord det vi kaller sosialhjelp. Så det flere grunner til at disse kvinnene stolte av Flora Mapa og kaller henne vår internasjonale lady. Flora Nwapa reiser mye. Hun deltar på internasjonale møter og kongresser, der litteratur og kvinners situasjon hovedtema. Tamao, take this way. Hun holdt også en forelesning I Oslo sommeren 1986 på den internasjonale feministbokmessa. Her befinner hun seg I Lagos for å inspisere byggingen av sitt nye hus. Hovedansvaret har hun lagt I hendene på en kvinnelig entreprenør. Den økonomiske selvstendigheten har kvinnene I Nigeria arvet fra det tradisjonelle stammesamfunnet på landsbygda. Men I storbyen Lagos, der de fleste av Flora Nwapas litterære skikkelser befinner seg, samfunnet I omveltning. Her møter vi konfliktene mellom de gamle verdiene I storfamiliene og nye holdninger og ny livsstil innført fra Vesten. Midt I denne kampen lever blant annet Amaka, hovedpersonen I One is Enough, eller En nok, bestselleromanen fra 1981.
Amaka ender som rik og vellykket entreprenør I Lagos og får barn med en katolsk prest. Men før vi kommer så langt har hun mange sorger bak seg. Vi befinner oss I hennes hjemby I Øst-Nigeria, der hun flere år har levd I et barnløst, men lykkelig ekteskap. I det fjerne aner vi Biafra-krigen. Amaka holdt på med forretningene sine I Onitsha og skaffet leveranser av tømmer, sand og mat. Hun var mellommann, en av de mange kvinnelige mellommenn som var dukket opp under og mot slutten av krigen. Det var forbløffende hva hun kunne utrette. Sammen med andre kvinner hadde hun kommet seg bak fiendens linjer og kjøpt varer av dem som drepte hennes egne. Mat måtte de ha. De trengte også andre livsnødvendigheter, som toalettsåpe, toalettpapir, sigaretter og annet som Biafra ikke hadde råd til så lenge krigen varte. Hun tjente penger, men fikk ikke barn. Og mannen hennes hadde vært tålmodig I 6 år alt. Skulle hun gjøre som andre kvinner og lure ham? Si hun var gravid, og etter en passelig tid si at hun hadde mistet barnet? Skulle hun det? Hun kunne føre mannen bak lyset, men ikke svigermoren. Den gamle kvinnen var bestemt. Hun hadde lenge vært vennlig. Nå var hun det ikke mer. Hva pønsket hun på? Hvilke planer hadde hun? Hadde hun en ny kvinne I bakhånden til sønnen sin? En kveld vi på besøk hos Flora Noapas søster Jolly, som 36 år. Flora 56. Vi skal snakke om flerkoneriet. Det finnes to forskjellige ekteskapssystemer I Nigeria. Det tradisjonelle, der mannen kan ta seg så mange koner han har lyst og råd til, og det kristne eller det borgerlige, som på papiret forbyr polygami. Praksis ofte likevel en annen. Hvordan opplever velutdannede kvinner I Nigeria dette systemet? They don't feel happy about it. Why not? Because even in the good, as they say, the good old days, when before the Christians came, there was jealousy. There was a lot of jealousy among the wives. They didn't like it. My maternal grandmother was, I think, either the fourth or the fifth wife of my grandfather. I lived with her. I knew how she felt. How did she feel? She didn't feel. She wasn't happy. She didn't like it? No, she didn't like it. No woman wants to be in a polygamous family if she can help it. No woman. In Nigeria, yes. If a woman tells you that it's all right by her, it's not telling you the truth. From now, I don't think, is a good thing for women. It will draw us back if we continue to allow the system to go on by encouraging men to pack us in their homes at their own will, I don't think we're doing ourselves justice, nor the society any good, I don't think the system is good for both men and women, because it's not just feasible for today's way of life. I don't think we can make it. Do you think this is the same thing, Flora Napa? I think the men are enjoying the situation. Uh-huh. I think they are. Because if they are not, they would have tried to do something about it. I was telling you the other day in Enugu that my own husband has three wives. Three. And you, me and two you others. You are the first one. I'm the first one. How do you feel about that? I don't feel good about it. At first, I couldn't take it. But I thought to myself, I said, I have a son, I have a daughter. If I go,
these children are going to suffer. They would have, they would not have my motherly care. Why not? They would not have my motherly, because I would have to leave the home. And the children would stay and with the father? And the children would stay with the father. Because the let's not talk about taking the man to court, your husband to court. Mm-hmm. I don't think any woman has done that with success. Uh-huh. One thing, if you say you are taking your husband to court because he committed bigamy, Nigerian society will laugh at you. They say, who is going to be the judge? Who is going to be your lawyer? Who hasn't also committed bigamy? Mm-hmm. And what sense? What are you talking about? You want your own husband to go to jail? For what reason? And then your own children will have a father who had gone to jail because you, the mother, put their father there. You see the way we reason. I used to say to myself, I said, look, if any woman in Nigeria dared to take her husband to court for bigamy, I will go and congratulate that woman that she's done well. Her gikk lyset slik det ofte gjør i Nigeria, men samtalen fortsatte om flerkoneriet. Dette som så å si alle Flora Napas romanheltinner lider under. Before these two others came, I was stuck at home. I had to minister to his every need, take care of him. The relationship wasn't as good then as it is now. If today my husband says, these two women can now leave. Flora, you now stay with me alone. I will say, no, thank you. The more the merrier. Again, I will lose my independence. Again, I will lose my freedom. I don't want to lose my independence. I don't want to lose my freedom. Sometimes I get a bit confused, you know, about my bigger sister. She's a celebrity, but she doesn't see herself like that. Like a celebrity. She's made it in life. What else does she need a man for? Nothing. Nothing. If I'm in her shoes, to for make God's love. Sake. Love. You can get it, in, you know, if you want. You know, manufacture one. I can. Men are not important, you know, as far as I'm concerned. They're not important. They're just part of this life, just like women are part of. Well, maybe a nice part of life sometimes. Mm-hmm. Mm-hmm. Sometimes. You know, for company. I have sometimes very good friends in my life, you know,